Ja, ikke sant? Kan du ta han i hånda? Det er jo det. Ta så takene ned. Ta den bak deg med for deg. Den du får til temperaturredning på den. 0,5 er det på, 0,2. Er det? Ja. 0,1. Men hva er temperaturen der? Nå går den nedover, 6,97, 6,94, 6,93, 6,92, 6,91, 6,90. Og du følte en kullris da? Ja, jeg føler bris kullris her. Ta bilder, Ronny.